Du i et bryllup i Kana. Du kom sammen med Jesus, Maria og hans disipler. Du ser at dette et veldig stort bryllup. Det har kommet mange gjester. De venter på bruden og brudgommen. Det blir en koselig tid, tenker du. Men plutselig legger du merke til at det skjer noe. Maria kommer bort til Jesus og sier noe til ham. Noe om vind. Hun så at de ikke hadde mer vind, og forteller dette til Jesus. Etter noen minutter sier Jesus til tjenerne at de må fylle krukene med vann. De gjør det, og bærer vannet til kjøkkenmesteren, slik Jesus har sagt det til dem. Kjøkkenmesteren blir helt overrasket, fordi det ikke lenger en vann, men det vind, nemlig den beste vind. Du skjønner at du har vært vitne til Jesus første mirakel. Jesus begynner faktisk sin misjon her. Det som har skjedd på en måte hans erklæring. Så hva forteller denne situasjonen til meg om Jesus og hans misjon som nettopp har begynt? Han sammen med andre i bryllupet. Det betyr at Jesus viser meg at han ønsker å være nær mennesker. De hadde et problem. Men han ønsker å være deres liv i deres problem. Han ikke en Gud som bare sitter i himmelen og gir ordre. Nei, han en av oss. Han forstår meg og mine problemer. Han vil hjelpe meg. Det også viktig at Maria der. Det var hun som først la merke til problemet. Hun gikk til Jesus og gikk i forbund for dem. Derfor hun så stor hjelp i mitt åndelige liv. Hun passer på meg og kommer med mine svakheter til Jesus. Det enda en viktig detalj her. Jesus kunne ha gjort alt selv, men i stedet sa han til tjenerne at de måtte fylle krukene med vann. Han kunne ha gjort det på et øyeblikk, men han ba de andre. Det betyr at Jesus vil bruke andre mennesker i sin misjon og la dem oppleve hans guddommelighet. Det interessant at da kjøkkenmesteren smakte på vannet, som var blitt til vind, visste han ikke hvor det var kommet fra. Det var bare tjenerne som hadde øst opp vannet som visste det. Jesus kommer med sin nåde nesten umerkelig, slik vinden blåser. Jeg føler det selv om jeg ikke vet hvor det kommer fra. Dette Jesus, i en lett bris, kommer han til meg.